Men synes du dette er rart, så følg med videre. For dagen etter går nemlig sikringene flere ganger. Og hver gang Kari Sofie slår dem inn igjen, oppdager hun at en rekke lyspærer har blitt lagt på kjøkkenbenken. De er altså i løpet av noen sekunder blitt skrudd ut av soklene sine, og når hun sjekker lampene, sitter alle skjermer og kupler på plass. Lyspærene ble skrudd ut fra de respektive lampene og flyttet ned på kjøkkenet? Ja, og kuplene sto jo fast i taket. Hvor mange? Nei, det var over 62, tror jeg var. 62 ja. Lyspærer? Ja, jeg kunne ikke tro det, men det er sant. Og det var jo ikke mange minutter før at det ble mørkt og Tarto skrudde opp her. Og så gikk han ned og så lyspærene på kjøkkenbenken. Ikke alle dager, da.